Ja, nå har vi kommet til uke 10, og jeg har nå klargjort opplegget til eksamen. Det er jo eksamen består av to deler, en skriftlig del på 4 timer, vanlig skoleeksamen, og så er det en hjemmeeksamen, som da går over en uke. Og eksamensoppgavene blir da lagt ut på Fronter eksamensdagen, så blir de liggende da frem til innleveringsfristen en uke etterpå. Så dere får jo eksamenene klokka 9 selvsagt den 8. mai, og så blir det lagt ut på Fronter klokka 1 samme dag når eksamen er slutt. Og skoleeksamen den teller 60%, og hjemmeeksamen teller 40%. Nå har de fått lagt til på Fronter et testrom, altså på det rommet for hjemmeeksamen, så er det nå åpnet opp for at du kan gjøre en prøveeksamen, der dere kan teste ut hvordan det er å laste opp til Fronter, da, slik at du får prøvd dette opplegget der. Og dette vil nå være åpent i cirka 3 uker fremover. Så dere bør bruke mars måned til å teste ut hvordan den hjemmeeksamen foregår, altså innleveringsprosedyret der, slik at det ikke blir sånn en ny opplevelse i eksamensperioden, men at dere har prøvd det og testet det ut da. Så det er viktig at dere leser den e-posten i sendt rundt, at dere setter dere inn i hvordan dette her skal foregå. Det som står på programmet i dag, det er vi fortsetter med lokalisering. Men så langt så har vi stort sett operert med bare avstanden til nodene, uten å ha noe spesifikt når det gjelder behovene. Det vi nå skal kikke på i eksempel 22, det er hvordan vi kan veie sånne avstandsmatriser. Så det vi skal gjøre nå, det er å ta utgangspunkt i eksempel 16, der vi skulle opprette to brannstasjoner. Vi bruker altså samme nettverket som vi har brukt helt fra eksempel 11, faktisk. Og i eksempel 16 så skulle vi altså opprette to brannstasjoner som skulle betjene det nettverket her. Så problemstillingen har vi allerede vært inne på. Det nye nå, det er at nodene har ulik størrelse. Og det antas da at utrykningen fra brannstasjonen er proporsjonalt med innbyggertallet, slik at vi da må ta hensyn til innbyggertallet også. Så det vi nå ønsker, det er å plassere brannstasjonene slik at den lengste vekta avstanden blir kortest mulig. Så det vi skal gjøre, det er altså å vekte den avstandstabellen vår her. Vi husker jo at for å løse eksempel 16, så var vi avhengig av å beregne en sånn komplett avstandsmatrise. Det holdt ikke bare med de eksisterende direkte greinene. Vi måtte lage til en sånn fra alle til alle tabell og beregne korteste vei da. Og det nye nå er altså at vi skal ta hensyn til innbyggertallet. Slik at i node 1, her er jo avstanden til node 1 da, til 2, til 3, til 4 og så videre. Men poenget nå det er at node 1 har 1400 innbyggere, slik at vi må på en måte vekte disse avstandene her til node 1 med behovet i node 1, som har 1400 personer. Da. Tilsvarende avstandene til node 2 her, der må vi nå vekte med innbyggertallet i node 2, og så videre. Så i utgangspunktet så har vi altså egentlig samme problem som med eksempel 16, det er bare at i stedet for å bruke disse avstandene her som står her nå, så må vi bruke en komplett avstandstabell, det måtte vi også i eksempel 16, men vi må altså ta hensyn til behovet. Vi må vekte den komplette avstandsmatrisen med innbyggertallet her. Så det nye nå i dette eksempelet her er symbolet DJ, altså behovet eller antall innbyggere i node J, demand for å si det sånn, eller etterspørselen. AIJ var jo den symbolet som vi brukte for, ja vi brukte den også om direkte avstander, men nå står AIJ for
kortest avstand mellom noe i og j. Nå er a i j lik. Avstanden i den komplette avstandstabellen her. Så skal vi beregne c i j, som da er den veide avstanden mellom noe i og j, som er rett og slett avstand a i j ganger med innbyggertallet i node i da. Nei, ja. Vi kan egentlig bruke node j her. Det hadde kanskje vært mer betegnende å skrive d j som innbyggertall i node j. Men node i og node j er jo akkurat det samme her. Så det er den nye her, d-symbolet, behovet, og c i j. Beslutningsvariablene i de samme som vi hadde i eksempel 16. Store u j her er da lik 1 hvis det opprettes en brannstasjon i noden, altså ui, for å si sånn, er 1 hvis det opprettes en brannstasjon i node i. X i j angir da om node i betjener node j, eller om node j blir betjent av node i, blir jo akkurat det samme. Og variabelen a er maksimal veid avstand fra en brannstasjon til noden den betjener. Så vi bruker altså akkurat samme symbolene som i eksempel 16, men nå står A for maksimal veide avstand, og så skal vi benytte oss av etterspørselen og den veide avstand, i stedet for bare korteste avstand. Og veiinga er altså, skjer på følgende måte. Vi tar utgangspunkt i avstanden mellom node i og j, og så ganger vi med behovet i node j. Slik at c i j er lik avstanden fra node i til j ganger med behovet i node j. Her som sagt har vi nå avstandene til node 1 for eksempel. Og så har vi behovet i node 1. Og da får vi veid avstand, rett og slett avstanden fra node 2 til 1, der var avstand 2, og så ganger vi med 1400, som var etterspørselen eller antall innbyggere, og får veid avstand. Samme fra node 3 til 1, der var avstand 4, og så ganger vi med behovet for 1400 og får 5600. Så dette her er rett og slett avstandene multiplisert med behovet her. Så det er da de veide avstandene. Den korteste avstandstabellen her, tabellen over korteste avstanden, den er jo symmetrisk. Altså avstand fra node 1 til 2 er den samme som fra node 2 til 1. Men den veide avstandsmatrisa er ikke symmetrisk. Så det er et viktig poeng her at den avstandstabellen er symmetrisk, mens den veide avstandsmatrisen ikke lenger er symmetrisk, for nå har vi multiplisert hver kolonne med behovet i noden da. Så det er den nye variabelen vår, den nye parameteren c i j her. Ellers så er problemet akkurat den samme som i eksempel 16. Vi skal minimere a. I eksempel 16 så var a den lengste avstanden. Nå er det den lengste veide avstand, så vi skal minimere den maksimale avstanden fra en brannstasjon til noden den betjener. Så jeg har rett og slett brukt eksempel 16 her når jeg nå skal skrive formuleringen, for at det er akkurat samme problemstilling. Vi skal minimere a, så nå er da den veide avstand, som da er, og vi skal minimere altså maksimal avstand fra en brannstasjon til noden den betjener. Og vi skal ved hjelp av restriksjonene bestemme A da. Men A er i utgangspunktet en beslutningsvariabel som vi kan velge fritt. Og det er altså også målfunksjonen vår som vi skal minimere. Og så skal vi altså bruke en restriksjon for å sørge for at dette her faktisk blir maksimal avstand. Så er det selvsagt slik at en node må bli betjent av minst en brannstasjon. I løsningen så vil vi ende om at den blir bare betjent av kun én, selvsagt. Men det er da kravet vårt at alle nodene må bli betjent av minst én brannstasjon. Slik at node 1 må enten bli betjent fra node 1, eller fra node 2, eller fra node 3, eller 4, 5, 6, 7 eller 8. Så dette her er jo om node 1 betjener
node 1, eller om node 2 betjener node 1, eller om node 3 betjener node 1, og så videre. Og minst en av disse variablene må være like 1 for at node 1 skal ha blitt betjent. Og dette gjelder jo da selvsagt for alle. I vårt tilfelle så var det 9 noder her da. Så det var første restriksjonen vår. Og så kommer da betingelsen om at selvsagt vi kan ikke betjene noe fra en node uten at det er opprettet en brannstasjon der. Så da kommer den betingelsen her at antall noder som blir betjent fra node i, for å si det sånn, må være mindre eller lik lille n var jo antall noder. Vi antok nå at hvis de opprettet en brannstasjon, så kunne den betjene så mange som overhovedet mulig, slik at n indikerer jo da at den kunne betjene alle 9 i dette tilfellet her da. Men bare hvis binærvariabelen ui var lik 1, altså at det var opprettet en brannstasjon der. Så hvis det nå er opprettet en brannstasjon i node 1, slik at u1 er lik 1, da kan det betjenes inntil 9 brannstasjoner derifra, og det betyr altså at x11 pluss x12 pluss x13 og så videre, som da blir, dette blir da totalt antall noder som blir betjent fra brannstasjonen i node 1, og det må da være mindre lik 9 ganger u1. Så hvis u1 er lik 0, så kan vi selvsagt ikke betjene noen noder fra node 1. Så det var den restriksjonen der. Og så kommer betingelsen om at i dette tilfellet her, den veide avstanden multiplisert med den binærvariabelen om at node i betjener node j, den skal være mindre eller lik a, som nå er da den veide avstanden. Og det kan vi skrive nå som følger. Jeg bruker fortsatt eksempel 16 her. Og forskjellen i forhold til eksempel 16 er altså, her kommer egentlig den første forskjellen vår. Vi bruker ikke a i j, men vi bruker den veide avstanden c i j. Slik at disse her, tallene der, er nå multiplisert med behovet. Det vil si at den restriksjonen her, 22,5, hvis vi sammenligner med den vi hadde i eksempel 16, der vi brukte a i j, så kan vi nå si at dette her tilsvarer dj ganger med summen av fra i element i n da, a i j ganger x i j, og den skal være mindre lik a. Og dette er alt vi er for alle j element i n. Den c i j som står der, her har vi brukt c i j i stedet for, og den er jo rett og slett dj gange a i j. Så den formen som står der borte, den er den samme som står her. Det er bare at jeg har flyttet dj utenfor summetegnet. Og grunnen til det, ser dere her, hvis vi kikker på det som står her borte nå, så her er det a11, og det skal gange med d1. Og så er det a21, altså fra node 2 til 1, gange med d1, og så er det fra 3 til 1, og så videre. Så det vi har her, det er rett og slett disse avstandene her, 0, 2, 4, 5 og så videre. Men så skal vi nå gange dem, alle disse avstandene, med 1400, sant? Vi skal beregne C i J i stedet for A i J. Så vi har ganget alle disse tallene her nå med 1400. Og det kan vi jo, den 1400 gjelder jo alle leddene, så det kan vi jo vente med til slutt.
ta den summen och så gånger med allt till slut, för att vi har ju 1400 i kvart led här. Så det kan vi sätta utanför en parentes och gånger med till slut. Och det är det jag har visat här då. Så det är enaste forskaren här, att vi får kvar linje för den linjen här, så kan vi sätta en parentes runt och gånger med 1400. Här kan vi sätta med en parentes runt och gånger med 800 och så vidare. Så det är forskaren när vi nu väger avståndsmatrisen här. Så det blir då den restriktion där. Där vi nu brukar den vägde avstånd istället för den kortaste avstånd. Och då kan vi alltså göra det på den måten där. Och den sista betingelsen var ju då att vi skulle upprätta inte mer än 2 brandstationer. Så antal brandstationer som ska upprättas ska vara mindre lik 2. Så det är i modern vår. Och detta här är alltså som sagt helt identisk med exempel 16. Det undantaget är att vi har brukt C i J i stedet för A i J. Och då kan vi alltså göra det på den måten här, hvis vi vill. Och då blir problemet vårt egentligen väldigt väldigt, väldigt lik exempel 16. Regnarket vårt ser alltså sån ut. Här hade vi avståndsmatrisen var. Här hade vi behoven. Och så har vi då multiplicerat för att komma fram till vekta. Avståndstabell här. Här kommer dessa x i j-variablen vår, beslutningsvariablen som anger om node i betjener node j. Här har vi dessa u i-variablen som anger om det etableras en brandstation i node i eller ej. Och här är variabeln som a-variabeln vår som anger maximal avstånd. Så den kan solver bestämma, den beslutningsvariabeln. Och så har vi puttat in också som en restriktion här. Och den är alltså också målfunktion vår. Den här a ska vi nu minimera. Variablen är att vi nu kan välja dessa x i j, alltså om en node i betjener node j. Och dessa binärvariablen där. I tillägg alltså till a här. Och restriktionen är då den första restriktionen här går rätt och slett på att kvar node ska bli betjänt av minst en brandstation. Detta här att antal noder som betjener eller antal brandstationer som betjener en node ska vara minst lik 1. Det var ju den betingelsen där. Här har vi summerat antal brandstationer som betjener node 1, här är antal brandstationer som betjener node 2 och så vidare. Kvar node ska alltså bli betjänt av minst en brandstation. Så det var den restriktionen där. Här. Nästa restriktion här säger att en node kan inte betjäna andra med mindre det upprättar en brandstation där. Och här har vi då beräknat kapaciteten, högra sidan här, som är då lik N9 gånger med den binärvariabeln. Och då ser vi att vi har null i kapacitet hvis det ikke opprettet en brandstasjon der, og så kan vi betjene alle hvis det opprettet en sånn kapasitet. Så dette blir da høyre siden. Og venstre siden her er bare at summen av antall noder som blir betjent fra en brandstasjon. Den summen bortover her. Og den må da være mindre eller lik kapasiteten, for å si det sånn. Og det blir da disse restriksjonene her, vel? Den restriktionen här C30, ja den har vi aldrig varit igenom. Och så kommer det då
den här N36 som är mindre lika N37. Det må vara den här att summen av brandstationer som upprättas ska vara mindre lik det vi hade bestämt på förhand, 2 steg. Och så var det den här då L27 och den har vi aldrig nämnt väl. Det var dessa här ja, kapaciteten där. Så då har vi tagit hänsyn till alla restriktioner våres. Undantag av den här är det, den har vi inte nämnt. Här kommer C38 till K38. Det är så här. Detta tillsvarar vänster sida här. Bara att istället för A så har vi nog brukt den väckta C i J matrisen. Vi har också brukt den väckta matrisen ja, här istället för dessa avstånden där. Och här har vi då tagit alla avstånden C i J gånger med X i J. Så nu ska vi alltså bruka C i J istället för. Så för här får vi då total avstånd till nod 1 från till brandstationen som nod 1 blir betjänt av. Den är beräknad där som är rätt och slett C i J gånger med X i J summerat. Den summan är beräknad där. Så det blir då så större som det här. Eller sånt som vi gjorde i regnarket vårt. Eller när vi formuleringen vår. Att vi tog alltså. I detta tillfället så var det avstånd, men vi ska ta avstånd gånger med behovet. Så vi tog dessa här. 0 gånger x11 plus. Och så blir det inte 2, men det blir 2800 gånger x21. Och så blir det 5006 istället för 4 gånger x31 och så vidare. Och alla dessa här ska vara mindre lik A. Så då har vi sagt att det ska vara mindre lik den cellen där som alltså är A. Så kvar av dessa väckta avstånden här ska nog vara mindre lik den störrelsen A. Och det betyder också att den största avstånden här må vara mindre lik den. Och när vi minimerar den störrelsen där så blir det också att vi minimerar den största avstånden. Så vi minimerar alltså den maximala avstånd vid att alla så här, inklusive den största, må vara mindre eller lik den störrelsen där. Så det är då, och detta kallade vi för minimoxkriteriet. Det var vist bland annat i kapitel 7 i Rexdale för exempel. Och detta brukte vi då, har vi brukt flera gånger, för exempel i exempel 16. Så detta var då lösningen på problemet, nästan. Nu har vi funnit en lokalisering som säkrar att ingen noda ligger längre undan än en vägd avstånd på 7000. Och det ser vi, det är nod 1 som blir betjänt från brandstationen i nod 5. Brandstationen i nod 5 betjänar alltså nod 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 7. Och så ska det upprättas en brandstation i nod 9 som betjänar nod 8 och nod 9. Och då ser vi att den längsta avstånden blir 7000 i vägd avstånd. Men sumvägd avstånd blir 3200. Visst vi alltså gånger dessa avstånden här med dessa variablerna där, eventuellt summerar dessa här, så får vi en total vägd avstånd på 3200. Och det kan nog tänkas att det finns en lösning som ger en mindre sum än 3200, det, alltså att noden ligger närmare brandstationen, själv om maximal avstånd inte blir värre än där. Så vi måste lösa det här i ett trinn till. Och då minimerar vi den totala vägavstånden. Och det tillsvarar då exempel 16, det är bara att här tar vi då avstånd x11 gånger med behov i nod 1 plus 2 gånger x12 gånger med behov i nod 2 och så vidare, x4 gånger x13 gånger med behov i nod 3 och så vidare. Så vi brukar alltså vägavstånden istället för. Och vi kan självklart, om vi summerar linjevis eller kolonnevis, spelar ingen roll här. Vi kunde ha gått skrivit den plus den plus den istället för den linjen plus den linjen. Sant? Det spelar ingen roll, vi ska ha med alla ledden. Så vi kan gått summera nedover kolonne för kolonne
like gjerne som om vi summerer linje for linje bortover her. Det spiller ingen rolle, vi skal ha med alle leddene. Men forskjellen er altså at vi nå skal gange med disse tallene her skal ganges med behovet i node 1, disse skal ganges med behovet i node 2 og så videre. Så det blir da den nye målfunksjonen i trinn 2. Og ellers så er problemstillingen akkurat den som før. Hver node skal bli betjent av en minst en brannstasjon. Vi kan ikke betjene noe fra en node hvis det ikke er opprettet brannstasjon der. Og den maksimale veide avstanden må være mindre lik A. Men i trinn 2 så vet vi jo størrelsen på A. Så vi trenger ikke å bruke A som en beslutningsvariabel i trinn 2. Vi bruker tallet 7000 som vi fant fra trinn 1. Så nå er A en gitt størrelse i trinn 2. Og så at til slutt at antall brannstasjoner skal være mindre lik U, lille U her, som da var lik 2. Så dette her er da i trinn 2. Og da refererer jeg fortsatt til eksempel 16, for det eneste forskjellen er som sagt at vi har byttet ut A i J med C i J, den vekta avstandsmatrisen der. Og det samme her, selvsagt. Og så trenger vi ikke lenger A som beslutningsvariabel, for nå har vi størrelsen fra A fra trinn 1. Så i regnearket vårt, det nye regnearket vårt, så er den målfunksjonen nå den summen av avstandene. Så vi har flyttet målfunksjonen. Vi summerer nå alle avstandene her, eller alle vekta avstandene, og minimerer den. Og så bruker vi tallet fra trinn 1 om at maksimale avstand skal være, ikke skal være større enn 7000. Så ingen av disse tallene her får være større enn 7000. Ellers er regnearket identisk. Så vi har kun droppet den som en beslutningsvariabel. Vi ser at den står ikke lenger listet opp som beslutningsvariabler. Og så har vi puttet på dette her som målfunksjon. Den var ikke med i forrige regneark. Den var ikke med i forrige solveroppsett. Restriksjonene er ellers akkurat de samme som før. Så det er kun den lille endringen. Dette her er ikke lenger målfunksjon. Vi har flyttet den dit. Og den cella er ikke lenger en beslutningsvariabel. Og da ser vi at vi kan faktisk finne en bedre løsning. Vi har fortsatt en brannstasjon i node 5, som nå betjener node 1, 2, 3, 4 og 5, men han betjener ikke node 6. Han betjener node 7 da, i tillegg. Men nå skal vi opprette en brannstasjon i node 8, ikke i node 9. Og så skal brannstasjonen i node 8 betjene 6, 8 og 9. Og da blir sumavstanden her litt mindre, uten at maksimalavstanden blir større. Så vi har altså funnet en løsning som er litt bedre. Og som sagt, dette her har vi allerede gjort i eksempel 16. Eneste forskjellen er at vi nå har benyttet oss av den veide avstandsmatrisen her, i stedet for den avstandstabellen der. Og jeg har laget en variant av regnearket for å illustrere den vektingen her. Dette regnearket her er da en forenklet versjon, der jeg nå har beregnet, bare tatt utgangspunkt i avstandstabellen her, og den binærvariabelen våre her, x i j, som indikerer om en node blir betjent eller ei. Og så har jeg tatt vektingen til slutt. Jeg tar alle disse avstandene her og ganger med behovet. Altså jeg har gjort det på den måten her, at jeg har beregnet disse avstandene her, summert, og så har jeg ganget med den til slutt. I stedet for å gange alle leddene her for å bruke C i J inni parentesen her, så har jeg flyttet den utenfor. Og det tilsvarer jo egentlig at vi nå har tatt alle disse avstandene her og ganget med 1400, men det er jo bare en avstand som er relevant, nemlig i dette tilfellet der, den da. Og tilsvarende her har jeg tatt alle avstandene da, og ganger med behovet på 800. Men i og med at det er bare en avstand som er relevant, 7 ganger 800, så blir det 5600 og så videre. Så i det forenklet regnearket så har jeg rett og slett tatt disse avstandene her, multiplisert med behovet til slutt for å finne den veide avstanden. Så jeg har altså brukt den varianten der.
Og da ser vi at vi trenger faktisk ikke beregne den hele, komplette vekt- og avstandsmatrisen. Vi kan forenkle det sånn. Men det er kanskje like så oversiktlig å bruke den totale vekt- og avstandsmatrisen. Så det blir jo en smaksak da. Men det er bare for å illustrere at vi kan spare oss litt plass hvis vi vil det da. Så det var vektinga. Og forskjellen er altså at vi nå har tatt avstandstabellen vår og multiplisert alle avstandene med behovet her og kommet frem til vekta avstandene i stedet for. Ellers er dette her prikklik eksempel 16, slik at dere kan bruke formuleringer og det vi har gjort ellers i eksempel 16 på eksempel 22. Så ha det i bakhodet når dere leser eksempel 22 at dette her er egentlig eksempel 16. Bytt ut avstandstabellen med veide avstandstabell og dere har eksempel 16 direkte. Så eksempel 22 er forhåpentligvis da mye enklere når dere ser den sammenhengen der. Dette her har vi vært gjennom før. Nå skal vi over på et nytt nettverk. Det vi skal ta for oss nå, det er i eksempel 23, det er det som kalles for PMP-modeller. MP står for medianproblem. Det er en form for gjennomsnittsmodell, altså grafisk sett så er det at det er midtlinja, for å si det sånn. Så PMP, og lille p her, står da for at antall fasiliteter som skal opprettes, altså i dette tilfellet for eksempel to brannstasjoner. Og da er altså p gitt. Så eksempelet vårt nå, det er et litt annet nettverk, så nå skal vi altså bruke en litt annen figur enn det vi har hatt tidligere. Nå har vi et nettverk med 8 noder. Og dette her kan vi forestille oss at det er en kunde da, i alle disse 8 nodene som skal betjenes fra visse lager. Vi kaller det for fasiliteter. Det skal opprettes P-fasiliteter, så vi har altså bestemt oss på forhånd hvor mange sånne lager eller fasiliteter som skal opprettes. Og det er altså alle 8 kundene her som skal betjenes. Disse kundenodene her, alle disse 8 nodene er altså potensielle lokaliseringer for fasilitetene. Og disse fasilitetene opprettes kostnadsfritt og har ubegrenset kapasitet. Og dette er nå 3 stikkord vi må ha klart for oss. I eksempel 23 her, så er det altså gitt hvor mange fasiliteter som skal opprettes. Eksempel 23, PMP, altså medianproblem da. Da er P gitt antall fasiliteter. Og det er gratis å opprette dem. Og de har ubegrenset kapasitet. En liten detalj i dette nettverket her er at node 5
ser vi har et behov på null. Det er altså ingen kundenode, det er rett og slett bare et trafikkknutepunkt. Men det er godt egnet til å lokalisere et lager der, så det kan godt være et lokaliseringspunkt. Så node 5 er egentlig ingen kundenode, det er bare en potensiell lokaliseringsnode. Det er altså kun et knutepunkt uten etterspørsel. Ellers så ser vi at etterspørselen i node 1 er 10, etterspørselen i node 2 er 7 og så videre. Og tallene langs greinene her er selvsagt da avstandene på linjestykket her. Så nå har vi listet opp da alle direkte avstandene, alle linjestykkene som eksisterer. Så det er vårt nye eksempel her. Og her er da avstandstabellen listet opp med alle direkte forbindelsene. Nå skal vi benytte oss av enkelte formuleringer som bruker en komplett avstandstabell, sånn som vi gjorde i sted for eksempel. Så vi skal også beregne en komplett avstandstabell her nå. Og da må vi gjøre sånn som vi gjorde i eksempel 12. Vi må rett og slett beregne korteste vei fra en hvilken som helst node til en hvilken som helst annen node. Da setter vi opp problemet for å beregne korteste vei, altså lista opp de eksisterende greinene vi har. Her har jeg først tatt dem i en retning, og så tar de i retningen tilbake igjen. Og så må vi da sette et minus 1 for startnoden. Vi skal sende, redusere beholdningen med minus 1 i startnoden, og så pluss 1 i stoppnoden. Så i dette tilfellet her så er det da vist at vi skal starte i node 1 og stoppe i node 8. Og ifølge tabellen vår så blir det da beregning nummer 7 dette her da. Den 7. beregningen av sånne korte starten. Vi begynner altså fra node 1 til 2, så fra node 1 til 3 som andre beregning og så videre. Så i dette tilfellet så blir det 28 sånne ulike LP-modeller som må løses. Så har vi beregnet avstanden her, og beregnet den komplette avstandsmatrisen. Så vi må altså for enkelt av formuleringen da, benytte oss av den komplette avstandsmatrisen. Og det betyr altså at vi i dette tilfellet her er nødt til å løse 28 LP-problemer først, med sånne korteste vei. Og det gjorde vi altså i eksempel 12. Så her får vi gjenbruk av eksempel 12 og løse den. Det er egentlig bare å bytte ut disse greinene her med de nye greinene, og de avstandene her med de nye avstandene. Så er egentlig problemet løst. Da bruker vi samme opplegg ellers i regnearket vårt. Og når vi gjør det, så får vi altså en sånn tabell her. Det som er viktig å merke seg, at når vi beregner en sånn komplett avstandstabell, så skal vi ikke lenger bruke de direkte avstandene nødvendigvis som finnes. Fra node 1 til 7, så var det en direkte forbindelse på 50. Men den korteste veien er faktisk 48 her. Jeg kan illustrere det. Så fra 1 til 7 her, så er det en direkte forbindelse på 50. Men når vi kjører denne prosedyren vår med å beregne korteste vei, så viser det seg at korteste vei fra 1 til 7 er ikke å dra fra 1 til 7, men det er å dra fra node 1 til 4 og så til 7. Da blir avstanden 48. Og dette her er vi nødt til å ta hensyn til når vi bruker en tabell her. Og da ser vi at vi får noe lignende fra node 3 til 8. Der er avstanden 75, mens direkte forbindelsen fra 3 til 8 er en avstand på 80. Og da er det sannsynligvis den her, 36 pluss 39, som er kortest via node 5. Da. Men dette vil vi automatisk få svar på når vi kjører en LP-modell tilsvarende det vi gjorde i eksempel 12. Så da får vi fylt ut en sånn avstandstabell som det er. Og nå skal vi først ta en tilfelle der vi nå ser på et uvektet tilfelle. Vi ser altså bort ifra at etterspørselen er ulik. Vi forestiller oss at den har den samme etterspørselen i alle nodene. Den kan for eksempel være en i alle nodene. Vi skal levere en enhet til alle nodene her. Og hvis det skal opprettes en fasilitet, P, lille p her er lik 1, da vil jo kostnaden til å levere til node 2 blir like avstand på 35,
Så er det en avstand på 78 til node 3, avstand på 33 til node 4 og så videre. Slik at hvis vi summerer alle disse avstandene der, så får vi da totalavstand hvis fasiliteten blir plassert i node 1. Og da blir summen 466. Så gjør vi det samme for node 2. Hvis fasiliteten blir lagt i node 2, så vil jo totalavstand bli lik 352. Plasserer den i node 3, så blir totalavstand 488, og så videre. Og vi ønsker selvsagt å plassere det ene lagret slik at den totalavstanden blir størst da. Hvis vi skal sende en enhet til hver av seg her, så ser vi at da blir det minst kostnad ved å plassere lagret i node 5. 347 blir av summen. Men i den figuren her så har vi gjort en alvorlig brøler. For vi ser at i disse summene her så har vi inkludert avstand til node 5. Men vi skal jo ikke levere noe til node 5. Så sett en rød strek over den figuren her. Den er, har gjort den bare for å illustrere hva som er feil. Og det er jo dårlig pedagogikk egentlig. Så jeg ber dere om å sette en rød strek over den figuren her. Dette her, her har vi gjort den kortslutningen at vi også har inkludert avstandene til node 5. Den skal ikke med. Så den riktige figuren kommer her. Her har vi utelatt node 5 som kundenode. Men node 5 er jo mer selvsagt som potensiell lokaliseringsnode. Så node 5 inkluderes her som en mulig lokalisering, men den inkluderes ikke her oppe som en mulig kundenode. Og da ser vi at det er gunstigst å legge lagret i node 4, for da blir sum etterspørsel lik 321. Eller sum avstand da, til å dekke, for å dekke alle nodene, det blir 321. Så minst sum avstand får vi da hvis lagret plasseres i node 4. Og dette var da den uvekta. Vi låta som om etterspørselen var lik 1 i alle nodene her. Men den var jo ikke det. Og det vi nå gjør, det er følgende. Vi sier det at hvis nå etterspørselen skal dekkes fra ett lager, så må jo lagret dekke for node 1, som man leverer alle 10. Og da blir det, hvis lager 2 leverer alt sammen, så blir det 35 ganger 10, altså vekta avstand på 350. Hvis lager 3 leverer alt sammen på samme tid, så blir det 78 ganger 10 stykk. Og hvis det er lager 4 som leverer til node 1, så blir det da 33 ganger 10 stykk, og så videre. Så her har vi nå ganget disse avstandene med mengden, eller behovet, under antakelsen om at alt sammen blir levert fra ett lager. Og tilsvarende, hvis det skal leveres til node 2, så skal det leveres totalt 7 stykk. Og da tar vi avstanden til node 2 og ganger med behovet og får da totalkostnaden ved å dekke behovet i node 2. Her blir da tilsvarende totalkostnaden ved å dekke behovet til node 3 og så videre. Og så sier vi da som så at vel, hvis lagret plasseres i node 1, så blir da totalkostnaden lik summen av alle disse her, altså 3433 i så fall. Hvis lagret plasseres i node 2, så blir det dette her som blir de totale kostnadene. Og i sum så blir det 3073. Hvis lagret plasseres i node 3, så er kostnaden 780 for å dekke alt i node 1, 301 for å dekke alt i node 2. Ingenting i node 3 selvsagt, for at lagret ligger der det ligger i node 3, så det blir ingen transport. Så blir det 948 hvis alt etterspørsel i node 4 skal dekkes. Og nå ser vi at vektinga gjør at vi nuller ut den noden som ikke var kundenode. Node 5 ser vi nå nuller ut. Så når vi bruker den vekta varianten, så slipper vi å tenke på det at node 5 ikke er en behovsnode, for at behovet på 0 blir nå automatisk tatt hensyn til. Og da ser vi at nå blir det også node 4 som er optimal lokalisering, for minst totalkostnad når vi tar hensyn til mengden også, blir 244 hvis lagret plasseres i
node 4 her. Så det var da hvis p var lik 1. Får nesten notere det før pausa her. Når p, lille p, er lik 1, da har vi det veldig enkelt. Da minimerer vi summen her. Vi beregner rett og slett summen hvis alt blir levert fra lager 1, hvis alt blir levert fra lager i node 2, og så videre. Og så velger vi den minste summen. Så nå trenger vi ikke å lage noe LP-problem. Vi rett og slett bare summerer linje for linje, og så velger vi den minste summen. Og dette her gjorde jo altså enten for u-vekta, og da er det viktig at vi nå utelater noder uten behov. I det vekta tilfellet da blir det korrekt uansett. Da spiller det ingen rolle om vi har med nodene som ikke har behov, for dem ser vi da får en vekt på null, og dermed blir nulla ut uansett. Så hvis p er lik 1, så trenger vi ingen LP-modell. Vi bare summerer og velger den minste summen. Men da må vi ta oss tid til en pause.